Velkommen til en flott førjulsmorgen. Vi er jo i ferd med å oppsummere høsten for Rosenborg og resultatene der. Og det går det jo an å se på mange måter, men det har vært en spennende høst i hvert fall. Det har det også for en del av oss på St. Olavs hospital og det medisinske fakultet som har søkt om penger til ulike prosjekter, og det er akkurat i løpet av november at vi får svaret på det. Og en av de hyggelige tingene for undertegnte er at vi har fått penger til et prosjekt for å utvikle et program for hjemmetrening for hjertepasienter i kompetansesenteret ved St. Olavs hospital for trening som medisin. Så det er liksom en av mange hyggelige ting. Og det bringer oss jo ganske fort over på dagens tema med medisinsk teknologi. Det er Magnus Steigedal, som er leder for tematisk satsingsområde for medisin, velferd og helse, som skal snakke om hvordan vi skal løse fremtidens helseutfordringer. Vær så god, Magnus. Takk for det. Jeg tenkte at for å på en måte sette tonen litt for hva det jeg skal snakke om, har jeg tenkt å vise en liten filmsnutt. Hvis teknologien... Altså, den filmen her er det kanskje noen av dem som har barn i målgruppa, som allerede har sett. Den heter Big Hero 6. Den delen her av filmen er helt i starten, når Big Hero 6, eller hovedpersonen, møter en karakter som heter Baymax. Så mens dere ser på det her, så kan vi tenke litt på om er det her framtiden for helsevesenet vårt. Ja, så er det hit vi skal. Det er mange fordeler med den fremtiden. Altså, det er en evigvarende kilde til
arbetskraft. Den blir ikke fornærmet en gang hvis pasientene er stygg med dem. Det er ikke sikkert vi skal hit, men på NTNU har vi bestemt oss for å ha 4 satsingsområder som dekker områder som vi tror blir viktige for samfunnet vårt i årene fremover. Det på energi, helse, havrom og bærekraft. I dag skal jeg snakke om helse og hva vi ønsker å få til innen helsefeltet, og litt om hva vi allerede har satt i gang med der. Grunnen til at vi tror helse blir viktig, og allerede er viktig, er noen demografiske utfordringer som vi har. I 2013 så befolkningsprofilen omtrent sånn ut. Vi har en relativt stor andel av befolkningen som er i yrkesaktiv alder, og relativt sett få gamle. I 2030 så vil dette ha endret seg. Vi blir stadig eldre og lever lenger. Og isolert sett så er det veldig bra selvfølgelig, men for samfunnet så betyr det noen ekstra utfordringer. Fordi at vi, den bolken her med arbeidsdyktige delen av befolkningen, vil flytte seg oppover og havne opp i pensjonistrekkene. Og hvis vi fortsetter sånn som i dag, så vil det si at dagens unge blir nødt til å løfte veldig mange gamle. Og det er ikke spesielt bærekraftig. Det er jo flesteparten av dere som er her i dag jobber på St. Olavs hospital. Jeg vet ikke, jeg kan rekke opp hånda den som synes at den har for god tid. Nei, det er ikke et utbredt problem at vi kjeder oss på jobb, tror jeg. Og hvis vi fortsetter sånn som i dag, så vil det her bli verre. Samtidig så har vi andre utfordringer som vi må jobbe med. Altså en av hovedutfordringene våre er at vi rører oss for lite og spiser for mye, så grovt sagt, og derfor får en litt uheldig kroppsfasong etter hvert. Dette gir for det første mange problemer i dagliglivet for dem som havner der, men det gir også store belastninger for helsevesenet vårt, i og med at det er en del følgelidelser og sykdommer som følger en sånn utvikling. Så for å komme i mål med å endre hvordan helsetjenestene utvikler seg, så er vi også nødt til å endre hvordan vi som befolkning sørger for at vi finner måter sånn at vi gjør det som er lurt å gjøre. Grunnen til at vi på NTNU satser på de her satsingsområdene er at vi mener at for å løse utfordringene vi har, så er vi nødt til å bruke hele bredden av kapasitet som vi har på NTNU. Så det vil si at vi skal selvfølgelig fortsatt bruke det medisinske fakultet og gjøre god forskning der også, men at vi også i større grad skal kunne bruke resten av NTNU. Så vi har store og gode forskergrupper på hele NTNU som jobber med helseforskning. Og det må vi bli enda flinkere til. Nature, som er de fleste av dere sikkert kjenner som en veldig god journal for vitenskapelig publisering, de hadde et eget nummer i september i år som snakket om det med tverrfaglighet. Og i Nature så bruker de ofte litt store ord, så de mener at det er viktig at vi som forskere og dere som jobbe i helsetjenesten må jobbe sammen for å redde verden. Og det høres jo voldsomt ut, men det er veldig mye sant i det. Altså, hvis vi ikke gjør noe her, så er det helt ødeleggende for velferdssystemene som vi har og som vi nyter godt av i landet vårt i dag. Det går an å sammenligne det med klimakrisen nå. Der vet vi jo at ting er i ferd med å skje som ikke er bra. Likevel så er det fryktelig vanskelig å endre adferd og endre måten vi gjør ting på. Og litt det samme ser vi innen helse også.
I et satsningsråde som heter NTNU Helse, så det fryktelig bredt. Om jeg innbefatter veldig, veldig mye. Vi har valgt å innsnevre det litt inn I tre hovedkategorier. Og den ene heter diagnostikk og terapi. Og den, vi hadde et satsningsråde tidligere som heter medisinsk teknologi, som dere kanskje har hørt om, og som Eivind har nevnt I sted, som har gitt oss veldig, veldig mye bra både forskning og og resultater som tatt I bruk I klinikker og til det beste for pasienten. Det skal vi fortsette med. Men I tillegg så tror vi at vi klarer ikke å diagnostisere oss eller behandle oss ut av utfordringene vi ser. Så vi også nødt til å forebygge og gjøre at folk blir frisk. Altså at hvis vi ønsker å stoppe flyten av pasienter inn til St. Olavs hospital, for eksempel. Sånn at færre blir nødt til å bruke helsetjenester. I tillegg så tror vi at vi kan bruke IKT og datasystemer og velferdsteknologi enda mer effektivt enn det vi gjør I dag. Og så tror vi at det fortsatt noe å hente på det med å organisere helsetjenestene bedre enn det vi gjør I dag. Noe av det vi også ønsker å gjøre, som jeg nevnte I sted, altså for å få til det her, så vi som enkeltpersoner og befolkning nødt til å endre adferd. Og en viktig basis for å endre adferd at du faktisk vet hva du skal gjøre, og vet hvorfor du, altså hva som riktig og hva som feil å gjøre. Derfor så kanskje noen, jeg vet ikke om det noen her som var på det arrangementet her, men vi hadde et arrangement I høst som et eksempel på hva vi ønsker å holde på med. Hvor vi formidlet forskning som har foregått både ved NTNU, men også på St. Olav. Så de som var her var Bård Kulseng, som på St. Olav, på FEDME-klinikken. Trude Flo, som jobber på en av våre sentre for fremragende forskning. På DMF, og Kristian Kløkner, som jobber på samfunnsvitenskap og teknologiledelse, og psykolog. Og det vi snakket om, det var hva det som skjer I kroppen vår når vi spiser. Veldig basic. Og hvorfor det avgjørende hva vi spiser om hvordan vi blir. Og I tillegg så hadde vi med hva de valgene vi gjør når vi spiser, de påvirker ikke bare oss selv, men de påvirker også miljøet og bærekraften I verden. Sånn at det var et veldig bredt spenn. Det kom 250 stykker en fredagskveld for å høre på forskningsformidling. Det synes vi kjempebra, og vi tror at vi kan gjøre enda mer av det til befolkningen. Nå det sånn at vi på NTNU opptatt av formidling, men vi også opptatt av forskning. Og for å få til forskningen her som vi ønsker, så vi avhengig av å få til et tverrfaglig samarbeid, både innad på NTNU, men også med St. Olavs hospital, helsetjenester og alle rundt oss. Nå skal jeg gå gjennom fem prosjekt som vi startet opp nå I høst. Eller nå, rett over jul blir det vel egentlig. De har fått beskjed om at de får starte opp nå. Innen de tre kategoriene. Det første prosjektet handler om bevegelse. Vet du, det det mange her som vet at det bra å trene opp med hånd. De som synes de trener nok, kan ta ned hånda igjen. Ja, ok. Alle får lov til å ta med noe. Et stort problem med at det ganske lett å formidle til mange hva som rett og hva som bra og sånn, men det fryktelig vanskelig å gjøre det. I det prosjektet her, som skjer spesielt på eldre, så ønsker vi å utnytte en kobling mellom et veldig sterkt miljø ved det medisinske fakultet på bevegelse og bevegelsesvitenskap,
ledet av Beatrix Ferreichen og Jørund Helbostad. Og så kobler vi det opp mot et miljø som jobber opp på Gløshaugen på IME-fakultetet, som veldig flink på det med å utvikle spill. Og det ikke sikkert alle her har vært hektet på spill, men jeg kan love dere at i generasjonene som kommer, så det en veldig mye større andel som hektet på spill enn vi har sett før. Så med å utnytte det at man kan bli hektet på noe så idiotisk som et spill, til å få folk til å bevege seg mer, eller riktigere, så tror vi at vi kan få til noe bra. Det det første prosjektet. Det prosjektet her har også fått EU-finansiering, sånn at de ønsker å jobbe med, eller har internasjonale partnere også, som vi også tror er viktig for å få fram de beste løsningene for samfunnet vårt. Det prosjektet her tar for seg eldre, og i hovedsak så handler det om rehabilitering. Sånn at en tilleggseffekt av det prosjektet her er at i tillegg til at det får eldre i mer aktivitet, så er tanken at det skal brukes til opplæring og opptrening av eldre, sånn at man slipper å bruke fysioterapeut i like stor grad som tidligere. Så her får man en effekt på individet som slipper, eller som får beveget seg mer. Og forhåpentlig, eller vi, som vi var enige om i sted, så er det bra å bevege seg. Og i tillegg så får vi mindre belastning på helsevesenet, som, eller helsetjenesten, som da slipper å se den pasienten så ofte. Det neste prosjektet innen kategorien diagnostikk og terapi, og handler om å finne hvilke kreftmedisiner som virker best. Her ønsker man å kombinere kreftmedisiner og gjøre den undersøkelsen på forhånd, før du begynner å behandle pasienten. Og finn kreftmedisiner som vi har i dag, som finnes, som vi bruker, og finn kombinasjoner av dem som gir en bedre effekt på pasienten enn hver enkelt medisin vil gjøre alene. Og måten de gjør det på, er at de vet veldig mye om kreftceller og hvordan de oppfører seg, og hvordan biologien i en kreftcelle er. Så vet de veldig mye om hvordan hver enkelt av de medisinene virker inni den cella. Det nye her er at de klarer å modellere hvordan to medisiner virker på ulike prosesser i en datamaskin på forhånd, før de har prøvd det på pasienten. Eller på, ja, på pasienten. Det siste er jo selvfølgelig at man er nødt til å teste det her før det prøves på pasienten, men likevel så er veien kortere når du har to medisiner som allerede er i bruk, enn hvis man begynner helt på bunn igjen. I tillegg så har de med en viktig komponent som fra det humanistiske fakultet, som ser på det etiske med det her. Altså det at vi går inn på enkeltindivid og behandler dem helt spesielt med en sånn type behandling, er noe som ikke alltid, eller ikke automatisk, er greit etisk sett. Og det er en komponent som blir viktigere og viktigere i forskningen. Altså, jo mer avansert og jo mer teknologisk den blir, så må man kanskje oftere og oftere stoppe opp og tenke, hvor er vi på veien? Hva er det vi driver på med? Den roboten på filmen, altså vil vi dit? At det er en maskin som har ansvaret for oss. Det neste prosjektet handler om diagnostikk av hjertesykdom. Det er Hans Torp som er prosjektleder. Men prosjektet hadde ikke vært mulig uten ingeniørkompetanse fra IVT med Leif Rune, og ikke minst den
tette koblingen som man har til klinikken på St. Olavs hospital med Rune Wiseth sin aktivitet. Målet med prosjektet her å flytte diagnostikken fra St. Olavs og ut på lokalsykehus. Dette en type diagnostikk som pasientene må komme hit for å få gjort i dag. Og for oss som bor i Trondheim så det uproblematisk. I hvert fall relativt uproblematisk. Vi kan ta bussen. Det går ganske fort. For en pasient i Ålesund det litt mer trøbbel. Det tar lang tid, man må kanskje ha med seg noen, man bruker en dag. Og ikke minst, som vi har vært enige om i sted, det ingen her som har for god tid. Hvis dette prosjektet lykkes, så klarer man å modellere den blodtrykk og hjerte- og blodstrømfunksjoner hos pasienten. Og så kan man bruke utstyr som finnes på lokalsykehus og ta ut prøver med det, og så fôre det inn i en datamaskin og få svaret ut fra en modell på hvordan sykdommen er. Det som gjelder for alle prosjektene her jo at de som eksperter på det, de står jo ikke her. Men jeg håper at utover våren og sommeren og neste år, så vil de begynne å få resultat, og da skal de få komme hit og fortelle om det de har funnet til dere på en enda mer detaljert måte enn jeg kan gjøre i dag. De to siste prosjektene de innenfor den kategorien som handler om IKT, velferdsteknologi og organisering av helsetjenester. Dette prosjektet handler om det byggene vi sitter i dag, St. Olavs hospital. De jo utrolig flott og fungerer veldig bra på veldig mange områder, eller de aller fleste områdene ut fra det lille jeg vet i hvert fall. Men det ikke noe veldig mye som gjort, hverken på St. Olavs eller andre sykehus, som kobler det med valgene arkitektene gjorde, og hvordan det faktisk fungerer for dere brukere. I det prosjektet her så ønsker jeg å se på det. Det et samarbeid mellom arkitektmiljøet på NTNU, datamiljøet på NTNU og St. Olavs eiendom, som da skal bruke de virkelige byggene på St. Olavs hospital og virkelige data på flyt av utstyr og personell og, i byggene for å se om arkitekturen god til det, eller kunne ting vært gjort annerledes. Og det her blir, for St. Olavs hospital så kan du ha noen driftsfordeler og vite noe om det, men for neste bygg som skal bygges, så vil dette bli en kjempefin modell som de kan bruke når de beregner hvor stor skal skaden være på sykehuset i Molde. Eller Nordmøre. Eller noe sånt. Det siste prosjektet som jeg skal snakke om i dag, det handler om ulikhet i helse. For det sånn at vi som sitter her, de siste 20-30 årene, så har jo Norges befolkning fått bedre helse. Vi lever lenger. Men det gjelder dessverre ikke for alle. Så det gjelder ikke, altså det gjelder i størst grad dem med høy utdanning, og så litt mindre grad med dem med lavere utdanning, og så gjelder det ser vi det motsatte hos dem med uten utdanning utover grunnskole. Og det kan jo være mange grunner til at det sånn. I det prosjektet her så det en som heter Terje Eikemo, som sosiolog, som jobber med det. Han jobber med det vanligvis på en sånn europeisk skala, eller europeisk målestokk, og ser på ulikheter i helse i EU. Men så det jo sånn at vi har jo en helseundersøkelse i Nord-Trøndelag. Og den startet med den fjerde delen av det i 2017.
Og da synes vi jo det interessant å se på hva det, eller hvordan ser det ut I Nord-Trøndelag? Det, altså vi vet jo at det ulikheter I Norge også, men hva skjer med befolkningens helseutvikling? Og spesielt så ønsker vi å se på hva skjer når vi får mer teknologi ut til folket som skal brukes for å bedre helsa. Du skal huske den filmen helt I starten, altså den roboten, når du får den ut I hjemmet ditt. Nå det litt ekstremt, men likevel, hva skjer da? Vil det være vi høyt utdannet som tar I bruk det først, som utnytter det best, og som derfor får mest nytte av det? Eller vil det være sånn at alle får bedre helse av det? Det ønsker vi å finne ut. Og min tanke rundt det at det mest sannsynlig sånn at det dem med høyest utdanning som har mest utbytte av ny teknologi. Så hvordan skal vi innføre ny teknologi sånn at alle grupper har like stor glede og nytte av dem? Det viktige ting vi har ønsket å finne ut I det prosjektet. Så det sånn at alle de prosjektene her, de ville vært umulige hvis vi ikke hadde samarbeid med dem som gjør jobben. Og I det her tilfellet jo det dere. Helsetjenestene og personene som gjør jobben. Fordi at vi som sitter på et universitet, vi kan ha tanker om hva som viktig og hva som mulig. Men vi vet jo egentlig ingenting om det før vi snakker med dere og finner ut hva virkelig viktig og hva virkelig mulig. Så jeg kommer gjerne rundt til dere og forteller om hva vi driver på med, og hører på hva dere har lyst til å få til, sånn at vi sammen skal klare å løse utfordringene vi har I helsevesenet. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Magnus, for en interessant oversikt over de prosjektene som allerede I ferd med å komme I gang. Jeg merket meg det at det ikke bare handler om å finne på nye dingser og smarte roboter, men at det også handler om hvordan vi organiserer den tjenesten vi har, og der det muligheter ikke bare for den som opptatt av teknologi, men også for den som opptatt av samspillet mellom oss helsepersonell. Og der står vi jo foran en veldig spennende periode fremover nå, hvor vi får samlet innenfor NTNU, alle de viktigste helseutdanningene innenfor ett fakultet. Jeg skal røpe en liten hemmelighet som kanskje ikke så stor hemmelighet, men det at neste fredag, samme sted, samme tid, så kommer en veldig spennende foredragsholder. Sissel Rogne leder for bioteknologinemnda. Dere hører henne rett som det på TV, på radio, om hvordan vi bruker den nye kunnskapen som vi har om hvordan gener fungerer, om hvordan barn blir til, og etikken rundt det. Hun kommer til å snakke om kreftgenomikk, det vil si samspillet mellom gener og kreft. Så velkommen neste fredag.